Yo, wow, folkens, kom til nye videoen med Rasa, og jeg ser ikke riktig. I dag så rekt på ingen andre enn brutal KiNGZ med låta som heter Backdoor Closed. Det en helt ny låt av KiNGZ, og bro, brutalen tilbake. Endelig, bro, han var borte lenge fra seg, veldig lenge. Vet du, forrige gang vi rekt opp til han, så var det Rip Season 2, var det. Ja, helt riktig. Det var den det var. Så big shout out til KiNGZ, endelig tilbake, og hva kan man si? Jeg klar, altså, du klar? Klass. Hør du starter? Vent, før vi starter, gå ned, like og subscribe, sjekk ut videoen her, du kom ut nylig. Vent, vi starter, hva forventer du ut av videoen her? Jeg mente låta. Tare drill vibes, ass. Ja, det er sånn typisk KiNGZ, norsk drill. Ok, ok, la oss starte. 3, 2, 1. Filthy, that's cold. Ok, bro. Det litt bailando. Nei, det er landet også. Vi er live, on the O-F-I-M-E, I'm a ei, rewind den der, ass. Vi var ikke klar for det der. Kingi var ikke klar for det der, ass. Vi var ikke king for en grunn. Ok, ok. Filthy, that's cold. KiNGZ. KiNGZ. Shout out to 5 seconds. Vi er live, on the O-F-I-M-E, I'm a go-go to the OK. That's for show, spotten oppa, opp der på. Bråske orden, opp OK. Kama K, null kip, min K. Gjellet meg Niki, jeg ikke med. Prøv å backdoor med, bare se hva som skjer. Big bunda, gotta maneuver. We got sick cheese, MS Dulos. Your driver, get you a shooter. What am I saying? Fuck the shooters. Bring the booters, super sitchy. Free A-trap, lille trappy. Free back GS, off for Scotty. Riff Java, off for Sove. Jeg til en digits. Ja, det er dumt, bro. Men en ting. Tenk hvorfor jeg føler at det blir så grå som det er. Med den her norske drillen. Det er det at han blander engelsk også i det. At han klarer å få den mixen. Skjønte du? Da tok jeg face, yes. Jeg har positions, jeg ser en rip som Young Big. Jeg hadde Rambos twinnen, satt til for vela med K-O-K. That's my guy. Jeg kjørte han en show, samt det balanser jeg også til fra meg. The muffin muffin, he's a pollen, a fight captain. Slow him into weapon a gummel. Can't sing it, we did a matin. We have a force at Osa camping. Tame tinga, don't go stacking. In the gaza, ultra attacking. No, stick out to 100. Last go 50 for 50. Get a la in, then a teddy. Tame grønne, egg as heavy. Javla kroner, fuck it, tidy. KiNGZ too happy, I'm a case up, catch a body. 3 poeng, stack it. Up up på leffing, kan min vamp her. Prøver å putte en hat-trick. Oppsa, leken blir så fantastisk kvinne. De er ikke med noe hatless. De vil kjøpe seg drypt av feil. Jeg prøver å kjøpe meg web. Fertal, de vil leke noe hals. Det er backwards, opp opp to box socks og back til. De tror jeg kan på kjesta sin stikke. Nulla mine G's har død ut. I'm en baddie. Hun har ting av venninna vil være med. Kripsen er deadens. Heng kulest, starte shellings. Kjører sin og vi skrrr. Bow, bow. Vi dodger Mertis 9-4-3-3. Last tag team trio. You know, man. Big OCC at Big CEO, you know. Big CEO. SK, Foreside. KiNGZ. Okay, huh? This year, throw my out back for good. Fuck the ops. Vi er live, on the O. F-O-M-E, I'm a go, go to the OK. That's for show. Spotten oppa, opp der på. Bråske orden, opp OK. Kama K, null kip, min K. Gjellet meg Niki, jeg ikke med. Prøv å backdoor med, bare se hva som skjer. Big bunda, gotta maneuver. We got sick cheese, MS Dulos. Your driver, get your shooter. Gå sørlig, mann. Gå sørlig. Kom igjen. Gå etter. Nei, bro. Jeg gjorde det tidligere. Den er fattet nok. Gjør du? Nei, du er litt godt. Jeg klarer det. Jeg klarer det. Gjør det. Yes, jag har positions, jag ser en rip som Young Big. Jag hade Rambos twinning, satt och var väl av med K-O-K. That's my guy. Jag köpte en show, så hade Balenciaga och så divla mer. Banando. Nej, men låt, det här var mentalt. Jag har mye att säga om det här, men fast. Musiken var så kul. Måten bara beaten droppa på efter den där intron. Det var spansk, ikke sant? Ja, jeg tror det var det. Jeg var ikke klar for det der, ser du. Og bror, la oss snakke om flowen, bror. Flowen. Flowen, ja da. Mental. Mental flow, ass. Man ser hvordan KiNGZ har klart å... Hvordan han har klart å forandre. Evolution. You know? Evolution, mannen. Big shoutout, KiNGZ. Big shoutout. CEO, he's back, you know. Man har ventet en lang tid på at KiNGZ skal droppe. Når jeg endelig dropper, han skuffer ikke med det. Han droppet hard load. Beaten var veldig bra, bro. Men de små pausene hadde også vært heftig. Vibe'en var heftig. Drill-låta var heftig.
Viben hans på mikken var heftig, bro. Hva kan man si? CEO, han tilbake. Big shout-out. Kommenter nede hva vi skal høre på neste gang. Kommenter nede hva dere synes om låta, folkens. Og ja, har dere hørt låta? Ta vare, folkens. Ta vare, and peace. Wow. Wow. Diddy, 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 diddy.